En av de restaurantene vi spiser veldig ofte på er Casa Nano. Det blir ikke så veldig ofte, for de er jo ikke den billigste i byen. Men de er en av de beste. Da. Det er veldig god mat de har her. Det har blitt fast rutine å spise her på fødselsdager. Og på tirsdagskvelden, når det endrer, så hadde fødselsdag. I Spania er det jo enormt vanlig å dele retter. Og det gjorde vi også denne dagen. Vi delte både forretter og hovedretter, så man får da fire forskjellige smaker. Startet her med patatas a rebujon, som jo er veldig bra. Består av poteter, egg og skinke. Og kokkens spesialitet. Det er ikke så lett å få dette til selv. Jeg har prøvd, men jeg har ikke kokkens spesialitet, for å si det sånn. Men du må vite hva du gjør. Veldig, veldig bra rett. I tillegg så tok man vel en del til en samoretto, det er den du ser her. Den må du selvfølgelig ha to skåler til, for det er en sånn suppe. Ikke så helt ulik gazpacho, men sånn. Jeg liker vel en endre vil ha på tapas, uten å forstå. Ja, ja. Jeg synes den er utmerket som en helhet nærbilde av Selma Rejon. Veldig, veldig bra suppe, altså. Veldig tykt flynende suppe, så ikke suppe i helt normal forstand. Ja, så er det på tide med hovedrettene. Og da delte vi et enormt smakfullt kjøttstykke, som er sånn båtimot helt perfekt stekt, og så det er en eskaloppe. Bare se på dette kjøttstykket her. Ja, de serverer det på typisk spansk måte med bare franske poteter. Vi kan bestille grønnsaker utenom, men det er så mye mat at vi gjorde ikke det. Det er jo egentlig en dessert inkludert, og drikkevarene er jo i en stor del grad inkludert. Og det er også en dessert inkludert som ikke klarer å spise opp, så ja, det holder egentlig bare med forrett og hovedrett. Og så når vi deler det, så får man så fire forskjellige smaker, og det er jo helt nydelig. Den desserten de har er jo veldig bra da. Blant annet innsette natilla, som jo er nydelig. Men det gjelder jo å ha plass til maten. Ja, nå er det vel på tide å avslutte denne matbloggen, for vi skal vel ikke ta med alle de private detaljene utover kvelden. Det var i hvert fall en veldig hyggelig kveld på Casa Nano, et sted jeg bare kan besøke hvis du er i Mérida. Men en prest var ikke enkelt og fin. Da hørte vi noe barnskap til singla i glass, og Bjørn Eidsvåg kom.